Hei! Det engelske alfabetet det er omtrent helt likt som det norske, men vi har tre ekstra bokstaver til slutt i alfabetet vår, nemlig æ, ø og å. Det engelske alfabetet det uttales sånn som det her. A, B, C, D, E, F, G. H, eller H. I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, V. W, X, Y, Z. Eller Z. Vi har to forskjellige typer bokstaver, og det er vokaler og konsonanter. Vokaler er bokstaver som lages uten å bruke tunga, ganen, leppene eller tennene. Siden du ikke bruker tunga eller lukker munnen når du sier vokaler, så får lufta komme fritt ut, og det gjør at det er enkelt å synge eller rope vokallyder. Du har kanskje sett Emil i Lønneberget. Emil han finner på mye tull, og faren han kjefter ofte på han. Og da roper navnet til Emil, så det høres over hele bygda. Emil! Her så hører du at han roper E-lyden og I-lyden. Og det er fordi at E og I de er vokaler, og de er perfekt til å rope høyt. Det har vært vanskeligere å rope Emil! Og det er fordi at M og L de er konsonanter. Mens vokaler bare har én lyd i seg, så har konsonantene to. Vi sier at bokstavene heter K, T, B, N og så videre. Navnet på bokstaven inneholder to lyder. B, E, for eksempel. B. På engelsk så trenger du å vite forskjellen på vokaler og konsonanter når du skal lære det når vi skal bruke A eller N foran ord. Jeg anbefaler deg å øve på å stave ord. Klarer du å stave navnet ditt selv? Altså å si navnet ditt bokstav for bokstav? Mitt navn det er I-N-G-R-I-D. Vokalene det er bokstavene A-E-I, O-U-Y, Æ-Ø-Å. Og konsonantene det er alle de andre bokstavene i alfabetet.